Hei og velkommen som student på IKT for lærere ved Høgskolen i Østfold. Jeg heter Magnus Nord og faglærer for studiet Innføring i IKT, som den første delen av IKT for lærere som undervises høsten 2011. Den andre delen heter Pedagogisk bruk av IKT og undervises våren 2012. Jeg skal gi deg nå en del praktisk informasjon som du kanskje trenger i forbindelse med ditt studie her på Høgskolen i Østfold. Aller først, vi har en webside som ligger under den adressen, der du får en del av informasjon om studiet. Det er også sånn at vi kommer til å ha et prøveprosjekt gående dette semesteret, der vi kommer til å gi det meste av studieinformasjon via en Facebook-gruppe. Og her nede ser du adressen til denne Facebook-gruppa. Adressen ligger her nede. Så det sånn at faget IKT for lærere, innføring IKT, det har ingen pliktig oppmøte i undervisningen. Derimot så anbefaler vi det. Erfaring og studentevaluering sier at man får mer ut av det hvis man til stede, så det anbefaler vi. Men det som obligatorisk, det 12 forskjellige arbeidskrav som i studiet innføring IKT. Og det filbehandling, tekstbehandling, presentasjonsprogram med PowerPoint, regneark i Excel, lage websider, blogg, film, bildebehandling, animasjon, digital historiefortelling, screencast og interaktive tavler. Alle disse arbeidskravene må være levert og vurdert til godkjent for at man kunne gå opp til eksamen. Og dette må være gjort senest en måned før man skal opp til eksamen. Vi litt stolte av studiet. Her semesterplan for studiet. Dette her veldig mye selvinstruerende. Det vil si at vi bruker såkalt screencast. Man kan, hvis dere titter på skjermen her, så det bildet av en klapper. Hvis man trykker på denne klapperen, så kommer man til en side der det masse forskjellige opplæringsvideoer. Og da det sånn at man kan klikke på play på video. Tegnefunksjonen i OneNote genialt, spesielt hvis du har... Og så får man forklaring på hva man skal gjøre knyttet til de forskjellige undervisningsøktene våre. Som dere ser nede ved her, så det veldig mange av øktene som har screencast knyttet til seg. Riktig nok ikke alle. Så har vi som mål for 2011 å filme absolutt alle forelesningene i studiet. Hvis du titter her, så har vi filmet veldig mange forelesninger i 2010 og i 2009. Og her nedover ser man at disse røde mennene, det da om man kan klikke på, for å da se forelesningen som holdt. Og her får man da video som man kan spole rundt i og høre på forskjellige ting fra forelesningen. Da vi ikke mye for langt, her vi. Og vi skal nå gå gjennom denne semesterplanen relativt fort. Fortelle hvilke evner som skal gjelde dette semesteret her. Det veldig viktig at alle studenter møter opp til forelesningen den 22. august. Da kommer vi til å gå gjennom veldig mye av premisser for kurset. Så denne dagen obligatorisk å delta på. Da kommer man til å få den informasjonen man trenger for å kunne være student i kurset. Så det en forelesning om filbehandling. Vi har i den forelesningen vil vi også installere veldig mye programvare. Alle i studiet kommer til å trenge en bærbar PC. Det kommer jeg tilbake til om litt. Vi går videre på emnene. Vi skal ha blogg. Vi skal ha Microsoft OneNote, et fantastisk notatprogram for å føre notater, enten som lærer eller som elev. Websider skal vi lage på 4 forskjellige måter. Vi skal bli superbrukere i Word. Vi skal bruke videokonferansesystemet Adobe Connect. Og det nytt av året. Vi kommer til å tilby veiledning i videokonferanse 1 time i uka, enten av faglærer eller hjelpelærer som svarer på spørsmål. Dette kommer til å legges etter klokka 2 en dag, men hvilken dag, det skal man bli enig med sammen med de som studenter på studiet. Så det bildebehandling.
Generelt om bindebanding og spesialoppgave i bildebandingsprogrammet GIMP er egen forelesning. Camtasia Relay er et screencast-verktøy. Akkurat som den filmen du ser på nå er laget i et tilsvarende verktøy. Presentasjonsprogrammet PowerPoint skal vi ha. Vi skal ha om riktig bruk av PowerPoint, pedagogisk bruk av PowerPoint. Vi skal lære om digitale tavler, nærmere bestemt vi skal bruke programmet Notebook 10. Vi skal også lære oss kontorvarepakken til Google, nemlig Google Docs, og her skal vi legge spesielt vekt på samarbeid og samskriving. Av og til så er det workshopper, det vil si at det vil være en hjelpelærer til stede og hjelpe de som enda ikke er ferdige med arbeidskravet. Ellers er det vanlig at studentene blir ferdige med arbeidskravet i forelesningstimen de deltar på. Vi skal ha en økt om Excel, regnearket Excel. Vi skal ha en økt om Wiki og Wikipedia. Vi skal ha en økt om pedagogisk bruk av fronter. Vi skal ha en økt om film og filmredigering. Vi skal ha en økt om digital historiefortelling. Der skal vi bruke programmet Photostory 3. Vi skal ha en økt om animasjon, der vi skal lage animasjonsfilm og legge på lyd på animasjonsfilmen selv og legge den ut på YouTube. Så en helt ny forelesning av året, smartphone i undervisning. Disse mobiltelefonene som de fleste av oss sitter på om dagen, de har blitt små datamaskiner og bør absolutt tas i bruk i klasserommet. Så kommer det nok en workshop der man kan jobbe med arbeidskrav, og det er før fristen for innlevering av arbeidskrav er 4. november, og da må absolutt alle arbeidskrav være levert. Men det er flere forelesninger igjen. Vi har en forelesning om lyd og opptak, film, musikk og opphavsrett på internett. Vi har en forelesning om IKT-bruk som pedagogisk hjelpemiddel for de som har lese- og skrivevansker. Vi har en økt om gratis programvare. Det finnes masse fin gratis programvare som man kan installere på datamaskin og bruke sammen med elevene. Vi kommer til å ha et potpurri over de forskjellige programmene som ligger inne. Tilsvarende kommer vi til å ha en potpurri av gratis programvare som ligger på internett, såkalt Web 2.0. Det vil si at man ikke installerer programmene på PC, men bruker de rett i en nettleser. Så kommer det til å være en oppsummeringsforelesning før eksamen og workshop hvis det behøves. Så er sannsynlig eksamensdato, men absolutt ikke bekreftet, det er 28. november. Og det er en eksamen som er 6 timer på egen bærbar PC her på Høgskolen i Østfold. Full tilgang til internett, men ikke lov til å kommunisere. Og dette her med bærbar PC, det er viktig i studiet. For første gang så baserer vi oss på at studentene har egen bærbar PC i studiet, og en relativt ny sådan. Det er nemlig sånn at man må ha tilgang til et verktøy for å kunne lære det, og derfor så sier vi at alle må ha tilgang til en PC. Den var relativt ny, den bør ha operativsystemet Windows 7, men må ikke ha det. PC-en må ha Microsoft Office 2010, og hvis du ikke har det på PC-en din, så får du leie dette rimelig fra Høgskolen i Østfold. Alt som har med programvare som du kommer til å trenge, kommer vi til å installere på PC-en din den første uka du er student, så det er viktig at du er administrator på egen PC. Hvis du ikke har tilgang til en PC og har tenkt å kjøpe deg en ny en, så anbefaler vi absolutt at du benytter deg av høyskolens standard PC, som i år er en HP Elitebook 8460P, som koster litt over 8000 kroner. Den har alle spesifikasjoner du trenger. Den har også ferdiginstallert den programvaren du trenger, som er knyttet opp mot studiet IKT for lærere. Så informasjon om denne PC-en kommer du til å få ved studiestart, men vi anbefaler absolutt at du velger denne PC-en framfor en annen bærbar PC, hvis du først skal gå til anskaffelse igjen. Mer informasjon om det gir vi ved studiestart.
Da håper jeg at du har fått en del nyttig informasjon. Til slutt vil jeg nevne at studiestart er mandag 22. august på rom A2042, som er en datalab her i Halden. Det vil si at man trenger ikke den bærbare PC-en de første 3 ukene, men så må man ha bærbare PC. Undervisningen skjer på mandager og torsdager fra klokka 4 til klokka 8, med noen pauser innimellom. Alle filmer og forelesninger filmes. Det som er også kanskje litt spennende, det er at vi kommer til å prøve ut altså Facebook som primær informasjonskilde i kurset. I tillegg vil jeg, som er faglærer, Magnus Nord, lage det jeg kaller for videovitaminer. Ha små innsprøytninger av motivasjon før forelesningen, som legges ut en par dager i forkant av forelesningene, slik at du kan få vite hva du skal forberede deg til og bli motivert til forelesningen. Så målet mitt er å lage en videovitamin til hver forelesning, sånn som den litt lengre videovitaminen du får her nå, knyttet til studieoppstarten. Hvis det er noe du lurer på knyttet til studiet, så kan du ha kontakt med meg på mobiltelefon 99 28 1001, eller sende meg en mail til magnus.nord@hioff.no. Studenter på IKT for lærere i år kommer til å være grunnskolelærer og førskolelærerstudenter på Høgskolen i Østfold. Det kommer til å være lærere ute i grunnskolen, og det kommer til å være lærere på Høgskolen i Østfold. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg hjertelig velkommen som student på IKT for lærere ved Høgskolen i Østfold. Vi ses!